Kjenne alle oppe. Her er Jørgensen-familien. Stykker jeg ikke fyre. Yes. Ja, nå kan jeg gjøre en flop nå. Ja. Yes. Det handler om... jeg gjør en liten godt video på, ja. Yes. På min YouTube. Yes. Det ser jeg at... om... det flok om min venn Timus nye sakke er nye filmer og hans nye iPhone, hans nye iPhone 14 Pro Max, ja, yes, det her handler om bare, her flokken handler om, flott om Dimmels nye mobil. Yes, det gikk jeg flott om på, ja. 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 Og alt nye film også. Ja, flott om Dimmels nye mobil. iPhone 14 Pro Max og nye filmer også. Litt godt video bare, yes, det handler om det er bare, ja, da vi kan høres neste gang, yes, ja, det er bare 3 minutter bare, ja, det her flokken handler om bare, om halssaker, det kan jeg flokke om nå, ja, da vi kan høres da, jeg skal gjøre det her flokken nå, ja, i morgen jeg har jeg også noe jeg snakker til han. Han kan få se hva jeg har gjort. Jeg har gjort i dag. Ja. Yes. Da vi kan høre stå. Ja. Hvis neste gang er en flok eller musikkvideo eller vårdok. Yes, ja. Da, ja. Da vil jeg si, ha en fin, kjønt søndag kveld, eller? Ciao.